Ja, velkommen til en ny utgave av Latte podcast. Ved min side I dag, Hans Morten Hansen. Hei. Velkommen. Takk. Godt å se deg. Ja, veldig kjekt å se deg også. Selv om det ikke føles sånn I store deler av landet akkurat nå, så nærmer det seg sommer. Ja. Det tok brått slutt for noen dager siden. Det gjorde det. Også, det har snødd hjemme hos meg. Har det det? Nei, men jeg trodde det, for jeg har et morelltre ute I hagen, sant? Og det slo jo ut I full blomst på to dager. Og så kom det et vindkast, og så liksom... Utrolig mye sånn hvitt driv. Du satt inne og tenkte, nå, der kom vinteren. Nå snør det, nå ja. Snør det. Stegeren, altså. Jeg hadde jo pakket ned alt vintertøyet mitt og sånt, så det jo bikinisesong, så jeg hadde funnet frem bikinien. Du har funnet frem bikinien, ja. Selv om jeg har kastet over delen. Åh. Stress, prinsipp, eller nå det fri? Nå det fritt fall. fritt fall. Nei, men det sommer per definisjon, skal vi kalle det det? La oss gjøre det. La oss gjøre det. 17. mai var bra. Ja, var det det? Ja, den altså, var vi hadde jo en veldig, veldig oval helg. Ja, det, Langhelg med pinse og 17. mai og alt på en gang. Ja, vi hadde det. Og det litt forvirrende for, antagelig for de som har jobb. Ja. Ja, med at de... Det kan jeg skrive under på. Ja, sant? Og så legge opp en kalender utifra det. Men for meg så var det helt greit. Og jeg føler jeg fikk gjort veldig mye denne pinsen. Altså. Ok, ja, ja. Vil du dele noe av det du har gjort? Ja. Skal jeg tømme meg? Ja, tøm deg. Vær så snill. Jeg liker at du kommer til å tømme deg. Nei, fredagen før pinse, da, for å kalle det, så var jeg og spilte forestilling I Farsund, koselig by. Og lørdagen så reiste jeg hjem, og så kom min søster og hennes samboer på besøk, og så reiste vi ned på en av hyttene. En av hyttene? ja. Selvsagt. Fra søndag til mandag, og så var det jo 17. mai på tirsdag, og så har det egentlig liksom, jeg fikk gjort fryktelig mye. For, men det var litt forvirrende med 17. mai og skole, I og med at det var liksom fri på mandagen også, som jo var andre pinsedag. Ja. Ja. Så det var litt sånn, hva skal vi si, dårlig koordinert 17. mai skolemessig. Men det gikk bra. Det ja, og så var det jo flott vær. Å, nylig vær. I forhold til I fjor. Ja. Stod med to bunader og frøs. I fjor, ja. I fjor var det jæklig, altså. Det var ille. Skikkelig ille. Men det ikke sånn at perfekt, jeg har ikke bunad, men det ikke sånn perfekt bunadvær, det litt kjølig? Det skal være sol, men litt vind, sånn at du får kjølt ned... Skal vi må komme fra noe spesielt hold? Ikke nedenifra. Allerede. Nei, det samme kan veien komme, men det bør ikke være ikke, sånn som I fjor, hvor det var nordavind fra alle kanter, og sikkert minus 8 I kast, og det var fryktelig I fjor, altså. Men I år var det jo veldig bra, da. Jeg så spent på hva din definisjon av for gjort mye Ja, I og med at du hadde fått gjort så mye I pinsen, og det du har gjort, du har vært på hyttetur. Jeg fikk vært på hytte, og jeg fikk feire 17. mai, og jeg fikk liksom hatt besøk av familie og alt mulig sånt, men det egentlig det å gjøre mye. Vanligvis når jeg fri, så gjør jeg jo ikke en pøkk. Da det sofa. Da gjør jeg fryktelig lite. Ja. Så nå fikk jeg gjort veldig mye. Og så det mange som ikke vet hvorfor vi feirer pinse. Åh, nå merker jeg vi skal lære ting. Ja. Flott. Altså, kjør, Hans Morten. Ja. Pinse. Vet du hva det heter på engelsk? Det burde jeg jo vite. Ja, jeg synes det. Ja. Med din svaret er nei. Med din bakgrunn. Med min bakgrunn, så burde jeg vite det. Er ikke du engelsk? Jeg engelsk. Ja. American. Ser det på utsiden. Ja. Mm. Litt sånn eksotisk. Ja. Exotic. Det heter jo Pentecost på engelsk. Pinse. Gjør det det? Ja. Det vet jeg faktisk aldri om jeg har hørt. Nei, nå har du hørt det. Ja. Noter. Jeg skal skrive den ned. Pentecost. Pente? Pente, ja. Og det kommer jo, altså første stavelsen der, penta, jo det greske for fem. Som I pentagrammer og pentagon og alt mulig sånn. Og det jo da, kost betyr at ganger det med ti. Så blir det 50, så det 50 dager etter påske. Det pinse. Hva du vet? Googlet det på veien ned her. Men var det forklaringen på hvorfor vi feirer pinse? Ja, for da var jo da den hellige ånd kom tilbake. Ja, det glemte Nei, jeg. Nei, ikke kom si. Tilbake. Ja, ja, det jo Eller den kom. Religiøse grunnen til det. Men han kom ikke tilbake. Den men du så godt da. Den religiøse grunnen, det jo, litt... Da, jo, jo, for all del, for det har jo med påske og de å gjøre. Ja. Ja, og påske feirer vi jo også. 50 dager før. 50, den kommer 50 dager før. Påske kommer av det latinske ordet pasj. Som betyr i god tid før. Cirka 50 dager, noe sånt, ja. Spørsmål?
Jeg følte jeg fikk forklart det ganske greit. Men det som er litt fascinerende er jo at pinsen er jo mye, mye mer hellig enn påsken. Ja, det er den. I og med at alt er jo stengt ned. Og der er nordmenn bare helt fantastiske med at men jeg vet at butikken skal være stengt en dag, så hamstrer de jo søren meg inn som de var gallene, vet du. Og så var det jo snakk om at Rema 1000 skulle ha åpnet sine butikker. Nå ble ikke det noe av. Til stor skuffelse for meg så reiste tomhent ned på hytter i Halden. Med besøk også, og skulle da liksom ned på Reman og kjøpe ting på mandagen. Nei. Sorry, Mac. Men du kunne bare kjøre over grensa da? Ja, det var jo ikke bare jeg som hadde tenkt det. Nei. For å si det sånn. Det var jo pinende med kø fra Sarpsborg til Svinesund, så det gadde jeg ikke. Så da spiste vi kongler og gress. Må du, så må du. Så pinsehelgen ble som en helt vanlig helg også? Ja, fikk i hvert fall gjort mye. Men jeg merket det litt selv, jeg. Ja. At jeg hamstret ikke. Men, da jeg var men du kjøpte butikken. Litt ekstra, alltid. Ja, for, ikke hamstring, men... Og det jeg merket det på var at jeg kjøpte ekstra mye toalettpapir. Ja, det er jo... For det var jeg plutselig veldig redd for å gå tom for. Det går du fort tom for. Det er ikke så ofte man går tom for toalettpapir. Det har hendt. Ja, det. Og da kan du sitte der og tenke, hvorfor kjøpte jeg ikke en sånn palle på tilbud? Er du opptatt av kvaliteten på toalettpapir? Ja, forresten? Veldig. Ja, jeg også. Er du også? Oh. Ja. Bretter du eller krøller du? Før eller ikke, tenker du på. Hans Morten, før. Jeg bretter. Gjør du noe nytt etterpå? Altså, nei, jeg drar ut. Vi kan begynne helt fra start. Ja. Vi kan begynne med kvaliteten. Yes. Den skal være myk. Minimum 3 lag. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Og myk. Og gjerne mer enn det. Jeg husker jeg var på et offentlig toalett på en bensinstasjon i Storbritannia en gang. Hvor det var sånn, du får det der ett og ett ark ut av en sånn greie. Men vet du hva, dette var sånn mellomleggspapir til matpakke. Det er jo helt meningsløst. Du hadde jo mer drit opp på skuldrene etter du hadde tørt deg enn. Det er jo ingenting som fester på det. Ja, men det er jo nei, ja, det... silikon. Bare tull. Så etter det så tenkte jeg, fra nå av, går vi til tops. Ja. Så minimum 3 lag mykt. Minimum 3 lag mykt, ikke resirkulert på noen som helst måte. Kan du tenke deg noe verre enn resirkulert toalettpapir? Det er du mot. Ja, det er jeg veldig mot. Ja. Når det gjelder toalettpapir, ja. Tenker jeg at noen andre har tørt seg med dette før deg. Det blir meg imot. Da sliter jeg. Ja, den kan jeg se, du. Ja. Ja. Men det, selve den toalettgreia er jo en stille stund, det. Du kan sitte litt avhengig. Det er ikke alltid. Det er helt stille, men det... Nei. Men som regel hjemme hos meg, ja, det er, så er det... Ja. Ja. Også, hvis jeg er alene, så er det jo bare luksus. Og hvis det er andre folk i huset, så kan du heldigvis velge mellom 2 toaletter. Ja, det er litt fint. Da velger jeg det største. Ja, og så sitter jeg der, og så slapper jeg, og så koser jeg. Jeg koser meg ikke med det, men nei, ikke sånn da, men jeg synes det... Du får være litt i fred. Ja, ja. Og så er det tid til ettertanke og refleksjon. Ja. Pleier du å lese? Nei. Nei. Det gidder jeg. Har du med mobilen? Det har jeg. Åh, det har du, vet du. Ja, har du det? Ja. Vet du, for jeg er jo litt paranoid. Åh? Ja, bitte litt grann paranoid. Hint av paranoia. Ja, sånn at jeg har jo ved noen anledninger, hvis det har vært noe sånn hasta, eller jeg har fått en melding som jeg har veldig lyst til å lese fra noen jeg synes er veldig, veldig søte. Så går du på do. Men så må jeg på do da. Og så vil jeg ikke la den ligge, så jeg tar den med meg. Ja. Men det er jo sånn kamera der. Ikke si at du filmer deg når du sitter på do. Nei, jeg gjør jo ikke det, men jeg er så redd for at noen andre gjør det. Hacking og sånt, Hans Morten. Du har ikke bare litt paranoia. Nei, men... Hvis jeg sitter der og tekster, så er jo det kamera liksom rett mot meg, og det er jo ikke så vanskelig ofte å se på folk at de er på do. Nei, men det er jo andre situasjoner hvor jeg ville vært mer bekymret for om noen hacker meg. Oh ja, men på Mac'en og alt sånt, så har jeg teipet over kamera. Det er plaster foran kamera. Teipet over kamera? Ja, plaster. Ja. Jeg skal bestille en time til deg, Gregersen, som er veldig flink å løse opp i sånne kroker. Nei, men det er ikke nødvendig å ta den sjansen. Jeg har med meg Mac'en i senga og sånn. Skal jo ikke ligge der og lage show. Hvis jeg skal lage show, skal jeg ha betalt for det. Du får jo ikke det på sånn hacka streaming. Nei, jeg fikk fryktelig mye bilder i hovedet nå, som jeg svært gjerne vil bli kvitt. Men, vi kan gå tilbake til toalettpapir. Ja, det var der vi var. Fordi nå har vi funnet ut hva slags toalettpapir vi liker. Yes. Jeg er ikke helt mot resirkulert, altså bare sagt det. Men så er det hvilken vei det skal henge. Det er nemlig også viktig. Det skal henge ut. Ut, ja. Ikke sant? For er det noen tullinger som henger det inn? Det merker jeg vel. Hvis mor mi har vært på besøk, så snur hun. Dolen min. Ja. Jeg snur hos andre, men hvis de har hengt den feil, ja, hvis de henger feil, ja, da snur jeg den. Hvor til og med hos fremmede folk snur jeg. Jeg pleier hjemme, Dolen, når jeg er på besøk.
Da gjør jeg mitt, og så tar jeg den vekk. Gjør meg den. Så ingen andre har sjans til å gjøre noe gærent. Kan jeg sitte der? Ja. Det er jo frem med Dagblad. Det er jo også helt meningsløst. Hvis du er sånn krisetørk på utedassen på Påskefjellet og sånn, og det er, du har bare aviser, og det er ikke bra. Nei. Tørkeål er heller ikke bra. Åh? Merkelig nok. Ja, skulle tro at det var greit, men... Men kommer ikke det litt an på hva slags tørker du la? Jo. Hvis det er trilags, ikke resirkulert. Så går det. Lambi. Så går det. Lyng? Nei. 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 Men avispapir er nesten det verste. Det er nesten det verste. Ja. Da får du får jo trykksverter også oppover korsryggen. Da. Ja. Folk kan jo lese nyhetene dine på ryggen. Hva skjedde i verden i dag? Jo, det skal jeg vise deg. Men så har vi kommet til bretting eller krølling. Jeg drar ut, og så bretter jeg. Bretter, og jeg drar ut, jeg er røys. Ja, ja, du tar det litt. Du vet jo aldri hva som henger bak i det. Når det gjelder toalettbesøk, så er du overhovedet ikke opptatt av miljøet. Nei, det driter jeg, for å si det rett ut. Ja. Det, og for å si det sånn, jeg resirkulerer jo det. Det som skal ut, er jo resirkulert. Ja, det, på sett og vis. På sett og vis. Ja. Så jeg drar ut, og så bretter jeg. Ja. Og så liker bretter du opp på hånden, eller rundt? Hæ? Rundt? Ja. Så kan tørke den med begge sider. Nei, det er så greia. Nei, jeg bretter opp på hånden selvfølgelig. Jeg har sett noen gjøre det, for da har de mer kontroll på et vis. Da sitter det fast. Det er sånn, altså ikke det, men papiret. Du har sett noen gjøre det. Det ble rart. Har du hacket folk? Er det det du sier nå, at du har hacket deg inn på mobilen til folk? Jeg hørte det jeg sa da, at det hørtes rart ut. Ja. På film. Hva filmer det du ser? Ok, veldig jeg kommer spesielt. Ikke ut av denne. Nei, du gjør ikke det. Nei, du skal få dø i fred på denne. Vi holder oss til at vi bretter oppå. Bretter? Ja. Ja. Og så blir det men da, jeg kan ikke slippe det helt, for da ligger du jo helt løst oppå hånda di. Ja. Ja. Jeg pleier av og til å bruke dobbeltsidig teip. Hvis jeg vet at her må det gjøres en jobb. Ja. Ja. Og det er også litt spennende, for du vet jo aldri. Noen ganger så er det jo tilnærmet rent. Og andre ganger så vet du at her må det poleres. Men du, etterpå, fordi du begynte med, altså... Ja, etterpå. Du bretter du etterpå? Nei, jeg var litt usikker på hva du visste, men jeg... det om du har hekket deg inn på greier, går du for meg. Men jeg tar alltid en sjekk. Ja. For å se at jeg er ferdig. Ja, men da gjerne sånn 3/4 gang, da. Ja. Du, er jo ikke... du vet jo ofte på første tørk at det var ikke gjort med det. Ja, ja. Det. Må vi ta en runde og to til, liksom. Ja. Ja. Og så er du ferdig? Så er jeg stort sett ferdig. Ja. Ja. Ikke noen flere ritualer etter det? Nei, men jeg pleier trekke ned før jeg tørker meg også. Først gjør jeg det jeg skal gjøre, og så trekker jeg ned, og så tørker jeg meg, og så trekker jeg ned. Hvorfor det? Det er bare blitt sånn. Du vil ikke... blande papir og det som har... Nei, og ofte trekker jeg ned en gang til etterpå, for du skal jo alltid vaske hendene etter du er på toalettet. For meg. Nå gikk det treit i hodet mitt. Jeg skylder på forkjølelsen. Jeg skylder på for mye hacking og streaming på nettet. Jeg vet ikke... Men jeg skal ikke utdype det noe spesielt. Det må du gjerne gjøre. Ja, men... På grunn av diverse dietter og sånn, så går ikke jeg så veldig ofte på do. Nei, det er liksom ikke hver dag. Jeg går gjerne hver tredje dag og sånn. Så sjelden? Ja. Er det sunt? Jeg vet ikke, men det blir i hvert fall fullt. Og da kan det være greit å få ned det før du løer oppå med x antall meter toalettpapir i tillegg. Ja. Ja. Så vekk med det, og så papir, og så trekker jeg ned det. Skjønner. Mm. Jeg vet ikke hvordan vi kom fra pinse til dette. Nei. Kan det være et eller annet latin inni der en plass som gjorde at vi sporet av? Men jeg synes det er veldig greit å ta og prate om det, for det er ikke så mange man kan prate med sånt om. Nei, men jeg kan jo snakke om alt om, Sara, det vet jeg. Ja, jeg vet. Det er jeg veldig glad for. Dette har jeg sagt til deg. Jeg er litt overrasket over at du ikke har vært ute i båt i pinsen. Jeg har vært ute i båt i pinsen. Har du vært ute i båt i pinsen? Ja, du har ikke spurt om det, men det er jo en grunn til at jeg drar på hytta. Jeg har nemlig fått en ny båt. Gratulerer. Takk. Den fikk jeg levert 3. mai, og så hadde vi en liten jomfrutur, hele familien på Kristi himmelfartsdag. Som vi jo feirer, som alle vet, hvorfor. Og så, når vi var nede i pinsen, så hadde vi en liten tur. Da gikk vi fra Sponvika, hvor jeg har hytta, og til Halden Indre Havn, Gjestebrygge og det, og kjøpte en is, reiste hjem igjen. Ja.
Så jeg har vært ute i båt. Så jeg har fått gjort fryktelig mye, som jeg sa. Hvordan er båtlivet? Er det din første båt? Nei, jeg har aldri hatt båt, men jeg har aldri hatt båt på denne siden av landet. Jeg har hatt båt på Vestlandet. Ja. Det, det har jeg for så vidt fremdeles. Ja, det er annet hav. Et helt annet båtliv. Helt annet båtliv. Men veldig greit, og det er jo klart en ekstra dimensjon til å dra på hytter, at du kan dra ut i båten hvis det blir for gale. Ja. Ja. Apropos, har du noen gang vært på do i en båt som ikke har do? Ja, det har jeg faktisk, måtte tenke. Ja. Check. Ja. Ja. Hva skal vi snakke om det? Det? Altså, jeg snakke har ikke om du det, do i båten din? Nei. Åh? Nei. Hva som båten var? Men herregud, du har jo hele Iddefjorden å drite i. Nei. Men, ja, men hva, er det en jolle? Nei, den er 17 fot. Det er jo begrenset hvor mye du har... Vi valgte å ikke prioritere toalett. Ja, ok. Ja. Men for der, da er du ikke en båt der du skal på langtur med uansett. Halden Indre Havn, ja, Max. Det er det. Og Strømstad. Ja. Og Valer. Ja. Og Koster kanskje på en god dag. Ja. Ja. Men det går jo, det klarer man å holde seg til, på en måte. Ja, men altså, det er jo ikke noe problem i og med at du som sagt har et helt hav. Ja, men uansett hva du skal. Ja. Du bør gjerne ikke gå i 32 knop hvis du skal ha hekken over hekken, for å si det sånn. Det kan fort... Det er en grunn til at folk drukner i båt. Nei, ja. Men later du som du må bade da? Nei. Eller? Nei. Jeg later seg med å drite. Det er ingen måte å bortforklare det. Hvis du sitter med bar stump over rekker opp en båt, så tror ikke folk at du skal bade. Nei, men det var derfor jeg tenkte at det kanskje var smartere å si, nå tar jeg meg en dukkert, og så bare hoppe uti. Og så ha hele kroppen. Du vil jo ikke gå på do når du er rett ved siden av. Altså, det skjønner du også. Du kan ikke ligge og svømme og tenke, jøss. Noen som... Nei, det er sant. Nei, det er jo direkte, det er uhyggelig. Det er ekkelt. Det var ekkelt. Det var ekkelt. Ja. Men å sette stumpen over rippen. Du kan urinere kan du gjøre når du bader. Det gjør jeg veldig mye. Kan du det? Ja, ja. Det kommer vel an på hvor... Nei. Jo. Hva er begrensningen der? Basseng? Du må gjøre det litt mer diskret i basseng. Nei, og det er flere begrensninger. Altså, du kan ikke tisse i vannet hvis du bader i basseng. Du kan heller ikke tisse i vannet hvis du er på en badestrand. Liksom inne, du vet akkurat der hvor grunna går over fra å være grunne til at kjære du kommer litt Sara, under. Kjære Sara, hvorfor tror du at vannet på en sånn badestrand er mye varmere og nærmere land enn det er lenger ute? Det er jo alle ungene som går og ukontrollert tisser i sjøen. Ja, men vet du hva? Barneurin er noe annet enn voksenurin. Forklar. Det føles bare renere på et vis. Barneurin. Jo, det lukter ikke på samme måte. Barneurin er helt annerledes. Det er mye snillere, hvis man kan si det, om urin. Det er det rareste jeg har hørt. Du har jo unger, synes ikke du? Altså, du har sikkert blitt tisset i ansiktet, du? Hva nettsteder er det du er på? Nei, men du vet, når du skifter på barn, du har jo gutt, så står jo strålen rett opp. Nei. Jeg venter til de er ferdige tisser, så skifter jeg eventuelt bleier på dem. Ja, men det har vel skjedd? Nei, det skjer jo med nesten alle. Nei, nesten alle. Jeg er jo unntaket som bekrefter reglene at det er ikke alle som blir tisset i trynet. Men jeg er villig til å prøve. Men du har jo vært der når han har tisset. Det har jeg vært. Ja, jeg har vært der når han har mye mer enn det. Ja. Men det er jo helt annerledes. Ja, jeg fikk bekreftelse for at ting er litt annerledes når det gjelder barn og voksne. Med at for mange, mange år siden hadde jeg besøk av en kamerat som hadde... Han var den første av oss som fikk barn da. Og den ungen var litt sånn... litt ikke kjempefast i magen da. Og bæsja noe så... ut av villa. Det var sånn det kom ut både nakken og sokkerne omtrent. Sant? Og alle sånn, liksom, sant? Og så slipper jeg en liten vindfis etterpå. Det var kjempeekkelt plutselig. Det er jo liksom, hello, her har ungen dret ut hele seg. Og så kommer det en liten due, og så det er liksom plutselig dødsstraff på. Så det er forskjell på det, det er det. Men, urettferdig. Men piss er piss. Ferdig med det. Samme hvem du kommer ut derfor. Men når du har den holdningen til det, så er jeg jo overrasket over at du ikke mener at man ikke kan gjøre det punktum. I vann, altså. Hvor andre ferdes. Jeg skjønte ikke spørsmålet, men jeg sier ja. Kan vi svømme rundt i andres urin? Man gjør det, uten at man vet det. Det er min holdning til det. Det er så mange gode grunner til ikke bade. Ja. Heisommer. Ja. Og?
Og dette. Og dette, ja. Ja. Trenger bare to. Ja, og jo, klart jo varmere det blir i vannet, jo større er risikoen for at eksotiske arter, som for eksempel hai, vil oftere komme i norske farvann. Ja, det har vi vært mye opptatt av her i Latte Podcast, og det kommer vi til å fortsette å være opptatt av i Latte Podcast. Skal vi da oppsummere med at ikke tiss i sjøen, for da kommer det hai? Nei, ikke sett meg på den tanken, da, når du har allerede sagt at folk tisser hele tiden. Ja, det gjør det. Ja. Men det, ofte, det kan være ofte ubevisst også. Har ikke du... Ubevisst urinering? Ja. Har du ikke kjent når du er ute og svømmer, og så er det liksom sånn typisk norsk bad, med 12 grader eller noe sånt, så kjente du plutselig, oi, her var det varmt. Et par grader varmere i hvert fall. Nei. Og da mener du at det er deg selv som helt ubevisst har tisset litt? Ubevisst og ubevisst. For det har jeg faktisk aldri vært med på. Nei, ok. Ubevisst urinering har jeg aldri... Det skal jeg jammen slå meg på. Kan anbefales. Jeg vet ikke hvordan vi kom fra å snakke om en hyggelig langhelg 17. mai og pinse til urinering i vann, nei, datahacking og toalettpapir. Men gøy var det. Det var det. Skal du se på sommerlater i sommer? Jeg hadde ikke tenkt det. Nei. Jeg synes ikke de er så gøy. Det er greit. Ja. Ja. Det er sikkert noen andre som har lyst. Ja, de om det. For det er gøy, altså. Jeg vet hva jeg har lyst til i sommer. Nei. Så skal vi dele ut noen billetter. Du vil ikke komme tilbake en annen uke og snakke om det. Nei. Skal vi dele ut noen billetter? Ja, la oss gjøre det. Ja. For det er ikke så lenge til sommerlatter starter. Nei. Og hvis du ser dette på YouTube, så kan du gå inn i kommentarfeltet og skrive en liten kommentar, fortelle hvorfor du bør vinne to billetter for å komme og se sommerlatter i løpet av sommeren. Og hvis grunnen til det er at du ufrivillig urinerer, mens du svømmer på en vannstrand, så ligger du godt der. Da har Hans Morten bestemt det. To ganger to billetter skal vi dele ut. Minst. Minst, ja. Minst to ganger to. Det kan hende du river skikkelig i, hvis det kommer noen sånne gode... Det er jo ikke mitt show, så jeg driter i å komme inn rett og slett. Hvis du hører dette på podcast, så må du gå inn på YouTube da, og finne Latte Podcast på YouTube. Ja. Og gå inn og skrive en kommentar. Ja. Ja. Noe du vil tilføye? Nei, jeg har fortømt meg. Hyggelig å ha deg som alltid. Takk for i dag. Like så.